Ja. Är vi på? Ja, är vi på. Bittelite försinka. Mm. Så då har dere från förra gång tätt i rindring att vi var på efterspörselsteori. Så gick vi igenom förra gång efterspörselsfunktionen sånn som den är byggt upp. For godstransport, hvor det er vareeierne som er motivert utifra valget av ulike transportmidler, som er utgangspunkt i vareeiernes behov for transport, i kostnadsminimerende adferd, så fant vi etterspørselsfunksjonen for godstransport. Og igjen var det årsaksvirkning fra prisene på ulike transportmidler og konkurrerende sådan, og volumene, mengden som skal transporteres, som driver da etterspørselsfunksjonen i årsaksvirkningskjede. Og så utvider vi den etterspørselsfunksjonen med det klassiske at innenfor transport, så teller tid, tidskostnader, og det gjelder også for vareeierne som skal transportere gods. Og så var vi over i en liste over viktige faktorer som bestemmer vareeiernes valg av transportmiddel når det dreier seg om gods. Og kort oppsummert, de relative prisforholdene betyr mye for kostnadsminimerende bedrifter velger det som er billigst. Men i tillegg så er tidsfaktoren, den tiden det tar å transportere godset fra produsenten frem til kunden, samlet tiden som går med, er en viktig faktor for vareeierne. Og så er fleksibilitet, evnen til fra til med høy frekvens, og tilby en fleksibel transportordning, og regularitet, sikkerhet i at transportøren levere i forhold til kundens behov. Derved er driverne i valget fra vareeierne disse faktorene som bestemmer da valget mye mer enn det som måtte være ønskene våre. Tirsdag var det også en artikkel i Dagens Næringsliv som tar opp akkurat det tema som dere skal behandle i den neste oppgaven. Den neste oppgaven så skal dere se på godstransport, valget mellom bil og båt, konkurranseflaten. Og i Dagens Næringsliv på tirsdag, og den artikkelen sender dere, så var refleksjonene at myndighetene i Nasjonal transportplan ønsker at mest mulig gods på lange avstander skal over til båt eller bane, så er realiteten at på korte avstander har bil et absolutt konkurransefortrinn som er å levere varen fra bedrift til kunde uten mellomstasjon. På lange avstander så øker evnen for bane og bil og båt til å konkurrere, og jo lengre avstanden blir, jo lettere har båt sine konkurransefortrinn. Skal du til Kina, så havner lett godset som skal dit inn i konteineret, så går på svære konteinerbåter fra Göteborg eller Europa, Rotterdam, til Kina. Da er det mellomlast som krever terminaltjenester, som tar tid og er kostbart. Og da er refleksjonen
Hva må prisforskjellen være for at du skal velge båt eller bane kontra bil? For bil har fortrinn på tid, frekvens, regularitet, sikker fremføring, og da konkurrerer de på marginen på pris. Og hva må prisforskjellen være for at båt, bane, skal konkurrere effektivt om godset og oppnå ønsket stadig mer av godset over på båt eller bane? Den artikkelen konkluderer da med at virkemidlene i dag er altfor svak, og at markedet velger bil fordi at de har sterke insentiver, det vil si vareeierne har sterke insentiver til å velge det. Det var leksa fra forrige gang. Den vender vi litt tilbake til neste forelesning, når jeg skal forelese om temaområde 2, som er tilbud og kostnadsstruktur i transportsektoren. Men vi er fortsatt i dag inne i etterspørselsanalyser, bolk 1, etterspørselssiden. Da avslutter vi denne bolken med det å lage en etterspørselsfunksjon, sånn at de funksjonene vi har utledet nå teoretisk, forståelse for tyngdlovene som drives av økonomiske faktorer, det skal vi nå over til å lage en praktisk, enkel, økonometrisk etterspørselsmodell, som vi da skal få en demo på å lage i dag. Og det grunntemaet vi skal ha er i dag, og den etterspørselsfunksjonen vi skal lage, er for flyreiser. Så jeg skal komme til å reflektere litt over etterspørselssiden for flytransport, for der skal vi i siste timen i dag løse en oppgave som heter studentoppgave 2, men vi skal løse den i lag. Da startet jeg hvor vi var sist. Vi begynte med de 7 trinnene. Det første er å følge teorien. Trinn 1 er alltid å legge en etterspørselsfunksjon i bunn. Den drar opp årsaksvirkningskjeden, og det er det dere har lært i de første delene av dette kurset. Hva som ligger bak etterspørselsfunksjonen fra husholdningene, og da er det husholdningens etterspørsel etter persontransport. Og så er det bedriftene og bedriftenes etterspørselsfunksjon etter godstransport. Så den er første trinn av byggverket. Andre trinn, når vi skal over i en modell, så må vi spesifisere etterspørselsfunksjonen. Da kan vi ikke ha den på generell form. Da kan vi lage den enten lineær. Det skal dere bli fortrolig med i dette kurset. Lineære funksjoner skal dere også håndtere i den oppgaven dere holder på med. Og så skal dere bli fortrolig hva vi mener med en loglinær. Det er trinn 2. Vi spesifiserer etterspørselsfunksjonen. Trinn 3. Vi er gode transportøkonomer og skal velge alle relevante forklaringsfaktorer som skal med i modellen. Da må vi skjønne markedet vårt. Trinn 3, 4. Vi skal ha data. Vi bygger databasen tuftet på alle variablene. Da trenger vi enten tidsserier, hvordan virkelighetens verden har sett ut, hvordan markedet mitt har utviklet seg over tid så langt. Det er tidsserier. Eller hvordan markedet ser ut på tverksnitt, som er da på et tidspunkt mellom flyplasser, mellom selskaper eller mellom personer, tverrsnittsdata. Punkt 5 er det vi skal slite litt med i dag, for da skal dere lære en statistisk teknikk på det å estimere, da ved hjelp av minste kvadraters metode, alle parametrene
som inngår i etterspørselsfunksjonen. Det er noe dere skal kunne. Så skal vi over i del 6, som også er det vi skal slite litt med i dag. Det å forstå hvor god den modellen vi har laget er. Det å vurdere hvor robust modellen er. Og lære oss å tolke godheten av en modell vi har estimert. Parametrene våre. Da skal dere lære et flott begrep som heter signifikansnivå. Hva det betyr at en koeffisient er signifikant. Og da heter det på fint signifikant forskjellig fra null. Og så skal dere lære hva begrepet multiple korrelasjonskoeffisient betyr for å vurdere godheten i modellen. Og til slutt så er det det som er hensikten med analysen. Det er å lage en prediksjon, prognose, for å skjønne hvordan kan markedet mitt komme til å se ut i tiden fremover, basert på den modellen jeg har laget. Det er liksom økonometriens mål er å lage en forklaringsmodell som brukes til prognostisering for å underbygge hvordan markedet ditt kan utvikle seg. Ok? Det er settingen. Alle de punktene skal vi gjennom i dag, og så skal vi ende ut med det som er gruppeoppgave 2, og så skal vi sitte og løse den i plenum og faktisk gjøre det. Da var jeg også forrige gang innom den neste plansjen. Klikk. Det var den teoretiske etterspørselsmodellen, hvor dere er fortrolig med den veien vi bygget etterspørselsfunksjonen for husstandene. Kulepunkt 1. Kulepunkt 2 var vi også fortrolig med at det er årsaks-virkningssammenhenger fra høyre siden. Finner vi da det vi kaller for de eksogene forklaringsfaktorene. Det heter eksogene variable i modellen vår. Det forklarer da etterspørselen vår som er på venstre side av ligningen, som er trafikk. I vårt tilfelle kan det i dag være flytrafikk. Og det er da det vi kaller for en endogen variabel, den vi skal forklare. Så var vi gjennom en prosess hvor vi utvider etterspørselsfunksjonen, kulepunkt 1, til alltid å ta med tid i etterspørselsfunksjonen som en parameter, i tillegg til da kvalitetsfaktoren, den viktige andre parameteren i alle etterspørselsfunksjoner for transport, som er frekvens, som også definerer kapasitet. K, målt som i bussektoren, så er det tilbudte setekilometer. Flysektoren, så er det også setekilometer. Som vi skal komme inn på i dag, i flysektoren, så er det flyselskapene går etter, det er å telle det som heter cabin-faktoren, hvor mange seter av de tilbudte setekilometerne som flyene flyr, er belagt med passasjerer. Det er cabin-faktoren, og den ligger rundt 80 pluss minus for de flyselskapene vi ser på i dag. Og det gjelder å fylle den opp sånn at det er så fullt som mulig, og at cabin-faktoren er sånn at når flyene går, så er de rimelig fulle, over 80%. Og så skal vi komme inn på i dag, faktor nummer 2 er det som heter yield management. At da gjelder det å ha en gjennomsnittspris på setene som er så høy som mulig. Når gjennomsnittsprisen per sete går opp, så går inntekten opp. Og hvis cabin-faktoren er høy, slik at du holder god kapasitet på flyene,
nesten fulle, og inntekten per sete øker, så øker inntjeningen for flyselskapet. Og da sitter vi med den klassiske etterspørselfunksjonen for kollektivtransport, som er det fjerde kulepunktet, hvor etterspørselen DT på venstre siden, som da er antallet flypassasjerer, er en funksjon av prisene, prisene for konkurrerende transportmidler, inntekten, reisetid, frekvens K og en preferanseparameter Fi. Det er den klassiske. Forrige gang var jeg også inne på at hvor inngår disse parametrene i driveren for selskapene som driver i transportnæringen. Da vil alle selskapene i transportøkonomisk sammenheng være ute etter å generere et overskudd. Det er da profitten for selskapene er definert som prisen, PT, gange etterspørselfunksjonen, DT. Alle parametrene inngår i etterspørselfunksjonen, minus de variable kostnadene. Da er det enhetskostnaden bak hver setekilometer, som er lille C, gange frekvensen K. Da har du de variable kostnadene utifra tilbudte setekilometer, kostnad per tilbudt enhet, minus F, som er faste kostnader. I denne funksjonen, i forhold til flyselskap, så ser dere at når de da skal forsøke å øke prisene for å øke inntjeningen og bedrive da såkalt yield management, søke å øke prisene for hvert eneste passasjer for å få opp gjennomsnittspris, da lever de med den konflikten at når de skal øke gjennomsnittsinntjeningen, gjør de det på en måte som treffer det priselastiske markedet, så mister de passasjerer. Så da lever de med konflikten på øker du pris, så kan inntekten per sete øke, men da risikerer du at etterspørselen går ned, og så faller cabin-faktoren, og summen av inntekten er da samlet etterspørsel, DT, ganger pris. For dere som da fulgte Dagens Næringsliv i dag, og nyheten i dag, for fly, så vil dere se at aksjer i SAS, så stiger det aksjekursen i dag, av den enkle grunn at i dag kommer SAS med sine tall, så viser at inntjeningen per sete på nordmenn har gått opp. De sier hurra, de har klart å lykke til en liten økning i prisen, slik at de tjener litt mer per sete enn det de gjorde forrige kvartal. Og hvis de får til det, samtidig som ikke etterspørselen går ned, de opprettholder cabin-faktoren, samtidig med at de klarer å øke prisen per sete, så har de styrt prisene dit hen at de har klart å øke inntjeningen på de minst elastiske brukerne, der hvor en tåler prisøkning uten at den reagerer med ikke å reise. Det er særlig for høyt betalende forretningsreisende. Og så ser det ut da i Norge som de har klart å øke prisen litt og beholde passasjerene. Da jubler selskapet. Og hva har de gjort overfor utlandsreisene? Der registrerer de høy prislastighet. Der har ikke inntjeningen per sete gjelden økt like mye. Det betyr at det er et mer priselastisk marked, som igjen betyr at de klarer ikke å øke prisen for å øke inntjening per sete, uten samtidig
å miste mange passasjerer. Så alle som er i flymarkedet styrer etter en prising i ulike markedssegmenter som sikrer økt inntekt per sete, får opp gjeld, management, så det heter, uten å miste passasjerer. Det har de nå fått det i Norge, som betyr at vi som reiser betaler bittelitt høyere pris. Vi liker ikke det så godt. Selskapene jubler. Men på utlandet så er vi og utlendingene mye mer priselastisk, som betyr at der klarer de ikke å øke prisen uten samtidig å se at de taper passasjerer. Derved så skjer det en segmentering. De klarer å øke prisen i Norge. Rike nordmenn reiser med å betale litt mer, men vi klarer ikke det på utlandsreiser. Det er en av grunnene til at priselastisitetene er så viktige i forhold til det å øke inntjeningen. Da må du skjønne markedet, skjønne reaksjonen på prisøkning, og det er innlands og det er utlands. Derfor driver også flyselskapene en aktiv prisdiskriminering for å klare å fylle opp flyene samtidig som de øker prisen per sete. Da må de gjennomanalysere de ulike markedssegmentene og forstå prisfølsomhet i ulike segment. Det er det den oppgaven vi skal gjennom i dag skal handle om. Hva er priselastisiteten i et helt konkret case som vi skal analysere i dag? Så det er sammenhengen. Da er vi på trinn 1. Trinn 2. Valg av funksjonsform. Dere lærte tidligere at den enkleste prognosemodellen, den finner vi hvis vi tar etterspørselfunksjonen, som er den vi er fortrolig med. Etterspørsel er en funksjon av prisene, inntekten, tid, frekvens K og preferansene Fi. Og hvis vi totalelastisiterer den, tar den på endringsform, så får vi den som en lineær modell på endringsform. Og denne er da lineær på endringsform, hvor vi har på venstre siden, delta betyr da endring i trafikk DT. Delta er endring delt på trafikk. Det er da endring i trafikk på venstre siden. Den er forklart, så elastisiterer du det første leddet. Da får du elastisiteten, som er den direkte priselastisiteten, som er EII, gange endring i pris, delta PT på PT, pluss elastisiteten av konkurrerende transportmiddel X. Da får du krysspriselastisiteten, EIX, gange endring, delta PX på X, pluss, og så får du inntektselastisiteten E, gange endring i inntekt, pluss tidselastisiteten, lille ET, gange endring i reisetid, delta DT delt på T, pluss til slutt endring i kapasitet, frekvens, EK, som er en elastisitet, gange delta K på K. Det var den enkle prognosemodellen som dere lærte å bli fortrolig med. Og da brukte vi elastisiteter fra andre undersøkelser, så vi bare satte inn i denne prognosemodellen vår, og så brukte vi dette til en prognosemodell på endringsform. Når vi nå skal lage en full økonometrisk modell, så må vi spesifisere den underliggende generelle funksjonsformen som vi har i kulepunkt 1. Og hvis vi lager den på lineær form, bare med to variabler, og vi begynner med to, da får vi på lineær form, så får vi kulepunkt 3, etterspørselen DT,
på venstre siden, som er trafikkvolum, antallet passasjerer, eller antallet passasjerkilometer, eller tonnkilometer, avhengig av hva vi skal forklare. Etterspørselen i volum på venstre siden dt er lik, og en linær funksjon har da først parameteren beta 1, det er da en fast parameter, pluss beta 2, som er da stigningsforholdet i etterspørselskurven. Første forklaringsparameter, prisen, PT, som da er prisen på flyreiser, pluss beta 3, som er sammenhengen til inntekt, gange inntekten. Da har vi tatt med to variabler, så vi utelater alle de andre. Og vi skal komme tilbake til at i den økonometriske modellen vår, så kan vi med enkelhet ta vekk alle de vi har data om. Men når vi nå går igjennom, for at dere skal skjønne hvordan modellen virker, så gjør vi det litt enkelt. Her er det med to variabler. Og så skal jeg forenkle de videre og bare ta med én. Så jeg skal til slutt, når vi går til det å lære oss regresjon, så skal jeg bare ta det i pris. Ja. Så da har dere den lineære funksjonen som dere er fortrolig med. Beta 1, beta 2 og beta 3 er faste parametre. Og husk, det er de parametrene vi nå skal forsøke å finne. Hvis vi kjenner de, basert på historiske data, eller basert på analysen vår, så er det sånn at da kan vi for alle verdier på PT og Y finne trafikken DT. Så vi er på let etter parametrene beta 1, beta 2 og beta 3. Ok? I etterspørselfunksjonen. I dag så skal vi også gjøre analysen med den som er lineær i logaritmene. Det er da kulepunkt 4. Det er ikke noe vanskelig. For det eneste du gjør, det er da at den lineære funksjonen som vi har i kulepunkt 3, da tar vi bare logaritmen på høyre siden, venstre siden, sånn at vi får naturlig logaritmen til trafikk. Så vi bare transformerer dataene våre over på logaritmeform. At trafikken tar vi bare logaritmen av, sånn at vi på venstre siden får ln, naturlig logaritme til trafikken, er lik. Og igjen er det en fast parameter, for den er lineær, men nå lineær i logaritmene. Beta 1, som er en fast parameter, pluss beta 2, som nå er parameteren foran logaritmen til prisen, ln P2. Da er det beta 2 som en fast parameter foran den, pluss den andre parameteren, beta 3, gange logaritmen til inntekten, ln y. Da har jeg bare transformert funksjonen som var lineær, over til å være en funksjon som er lineær i logaritmene. Og når jeg velger den på logaritmeform, så er det en annen måte å gjøre det samme som vi gjør i kulepunkt 1. Vi da får den lineære funksjonen over på endringsform. Så når vi har logaritmen, ln dt, ln pt og ln y, i stedet for nivåtallene, har det på logaritmeform, så er da beta 2 det samme som priselastisiteten i formel 1, altså i kulepunkt 1. Så beta 2 blir da å tolke som priselastisitet, for jeg har en endringsform. Og beta 3, den er å tolke som en inntektselastisitet, for den funksjonsformen jeg velger på logaritmeform,
den vil på linær form ha parametrene foran pris på logaritmeform, inntekt på logaritmeform, så vil vi direkte få ut priselastighet og inntektselastighet. Så i kulepunkt 4 så er beta 2 og beta 3 å tolke som priselastighet og inntektselastighet. Vi skal se når vi går igjennom i siste timen den praktiske gjennomkjøringen at dette er på en måte en grei transformasjon, fordi at da får vi lettere tolkning av parametrene i den økonometriske modellen vår. Så er det sånn at det finnes mange andre funksjonsformer, men vi skal holde oss til de to. Og at dere også er fortrolige med at skal dere lage en økonometrisk modell, og i den masteroppgaven som er veileder sist, for dere som skal videre der, så var det en av mine studenter som laget akkurat den typen økonometrisk modell, måtte kunne akkurat den typen analyseteknikker, og det er det flere av mine studenter som gjør i praksis. Mange som gjør når de er kommet ut i jobb, og kunne en enkel regresjonsmodell er nyttig i mange sammenhenger som et analytisk verktøy, og den ligger inne i alle enkle dataprogrammer. Det skal vi få se på i dag. Neste. Vi velger alle relevante forklaringsfaktorer, så det betyr at fra den funksjonsformen så vi har spesifisert priser, inntekt, tid og frekvens, så er det sånn at skal vi komme i dybden i et marked, så kan det ofte være flere enn de vi har i den mer generelle funksjonen som vi kan vurdere å ta med. Når dere leser den litteraturen som dere da sliter med i gruppeoppgaven, så vil dere se når vi kommer til kulepunkt 3 her, at skal vi lage en etterspørselsanalyse for buss. Og vi kommer til trinn 3, og vi har spesifisert modell, andre variablene, pris, inntekt, tid og frekvens, så er det likevel sånn at fagøkonomen, transportøkonomen, han vil si at det er ikke nok med disse parametrene i modellen. Han har lært fra litteraturen at reisetiden, den har ulik vekt i etterspørselsfunksjonen etter om det er gangtid, ventetid eller reisetid på transportmiddelet. Da ser dere fra den litteraturen dere leser at gangtid, jo mer gangtid du har, jo større vekt i reisemotstand på å reise kollektivt er det på reisetid. Så gangtid teller som tidsfaktor negativt i sterkere grad enn reisetid på bussen. På bussen tåler du lettere litt lengre reisetid enn gangtiden. Og mange er utålmodige, sånn at ventetiden på buss også verdsettes mer negativt enn når du sitter på bussen trygt og godt og har en hyggelig person ved siden av deg som du prater med. Da tåler du litt mer venting enn når du står ute og det øsregner og det er kaldt og du venter på bussen. Så da er tidsfaktorene sånn at transportøkonomen vet at tid er ikke tid. Den tiden som er gangtid verdsettes mer negativt enn den tiden som går med i transportmiddelet, og ventetid er imellom de to. Så vil også transportøkonomen vite at det er andre forklaringsfaktorer som betyr noe, som leskur,
du står under noe når du venter. Som om det er ledig kapasitet og at du får sitte. Komfort på bussen kan bety noe. Ruteinformasjon kan bety noe. Markedsføring, at du blir informert, betyr noe. Rabatter kan bety noe. Ja. Så derved så sitter den i en økonometrisk modell når du skal bygge den. Etter at du er ferdig med de to første trinnene, så skal du brette ut alle de faktorene som tilhører da relevante forklaringsfaktorer som du må ha med deg i analysen hvis du skal gjøre en god analyse for det markedet du skal ned i. Så begynner vi på det som skal være tema i dag. Når vi er på fly, hvilke faktorer er det som betyr mest da? Da er det de vanlige med pris, inntekt, reisetid og frekvens. Jo hyppigere flyene går, og jo bedre de passer akkurat når du ønsker å reise, jo lettere reiser du. Jo kortere reisetiden er, jo lettere reiser du. Jo billigere det er, jo lettere reiser du. Og jo mer du tjener relativt sett, jo lettere reiser du. Men så er det flere faktorer som er inne. Og jeg har tratt frem noen her, som kostnader på tilbringertjenesten. Når vi fikk Gardermobanen, som er med høy frekvens, swap, swap, raskt fra til, så påvirker det etterspørsel etter fly. Komfort på flyet betyr noe. Nye rabatter og selve rabattsystemet kan bety noe. Markedsføring av billige billetter kan bety noe. Tilgjengeligheten på lett på nettet, hvor lett er det å få opp? Hvor lett er det å finne frem? Hvor lett er det å finne rabattene? At det kommer nye selskaper, flere å velge mellom, kan bety noe. Når Gardermoen kom, kan bety noe. Avstand til nærmeste flyplass kan bety noe. 11. september betød noe. Alle ble redde og vi fløy mindre. Sånn er da utfordringen når du kommer til dette trinn 3. Vi skal nå ned i et marked for flyreiser. Da skal vi brette ut som transportøkonomer alle de forklaringsfaktorene som er relevante. Er det noen som burde være der, som jeg nå ikke har tatt med, som dere ville tatt med, som ikke står i den innledende, grunnleggende funksjonen, og som ikke står på lista her? Er det noen som ser noen som burde vært der? Som betyr noe i markedet. Vi skal se på et marked for flyreiser mellom Åre og Oslo. Så vi skal få en tidsserie og lage analysen på den flyplassen vi har rett ut for døra. Er det noe i det markedet som kan være viktig? Som ikke er nå. Tid på denne? Ja. Den ville jeg tatt med hvis jeg skulle lage en fin analyse som var segmentert i ulike delsegmenter. Men hvis jeg skal lage en tidsserie på morgensdata, så får jeg ikke en så fin tidsserie at den går etter tid på døgn. Ja. Men den største landbaserte industriutbygging i Norge finner sted rett utenfor Molde. Der kommer da det som er det største hotellet i Norge
de nærmeste årene, finner vi ut på Nyhamna. For der kommer alle de som skal delta i en investering på 15 milliarder ute på Nyhamna. Kommer da flyvende inn, tar bussen rett gjennom Molde ut til Nyhamna. Og der bor de i en sånn offshore-turnusskift og jobber med investeringene på det nye anlegget. Så med en gang det handler om den typen store, ikke varige industrielle utbyggingsprosjekter, en enkeltflyplass, så vil den være viktig i analysen. Den har ikke tatt med. Er det noen som ser noe annet? Da kan dere tenke på det i pausen. Så møtes vi med tenkende studenter etter pausen.